Dette er gutta. Hallo, hallo og god kveld og velkommen til ny sending av Gutta på gulvet. Faktisk bank i bordet, sending nummer 25 i 2024. Det er jo en merkedag for å si det sånn. Vi har akkurat samme mannskap som sist på denne sendingen. Det er meg, Anders Skoglund, og Bjørn Magne og Pernille. Hallo til begge to. Hei, hei. Hallo. Hallo. Går det bra? Ja, går det bra med dere? Ja, kanskje klage av sommerferie og alt. Har du fått det allerede? Ja, det tok litt tid i år. Men ja. Altså, det er fordeler da. Ja, men nå er det bare... Nå er det bare en uke til jeg har ferie. En uke igjen på jobb nå, så endelig. Endelig en måned ferie, så det blir jævlig digg. Så, ja, du da, Pernille, du er... Alt bra her, bare jævlig dårlig vær for å være sommer. Hva faen, det er jo nede i 10 grader på fjellet. Ja, nei, altså, ikke se på oss. Vi har vært nede i det samme, vi, nylig. Litt mildere. Ja, litt mildere. Ja, nei, det var helt sykt. Jeg var på, holdt på å si, bussen. Og så kom det sånn random haglevær, bare sånn 100 meter av veien, og bare sånn alle, det så ut som alle holdt på å si, ingen visste hva de skulle gjøre. Unntatt bussjåføren, han visste hva han skulle kjøre. Men jeg holdt på å si, gamle damer, alt dette greiene her. Det er farlige saker oppe i Trøndelag. Det er, jeg holdt på å si, ja, når det er turistsesong, så mye som skjer. Du kan si det sånn, ja. Det er det her, og det tar jo faen meg. Det er jo turister over bryggen hele tiden, så det tar jo 5 minutter ekstra å komme seg over der. Det er sånne her bølger av folk, så, og cruiseskip og alt det der. Så... Det lurte jeg på, Martha Bergen. Er det kurs der? For dette, hvordan i helvete får dere plass til det egentlig? Nei, det kan du si. Men hvis faen er det kruskip. Nei, det er jo et par store havner faktisk inne i. De klarer å bunke opp litt. Ja da, så det er nære. Jeg skal si at jeg var kurs der en gang. Og det var nok liksom. Det var... Jeg vet ikke, ass. Det var turister oppe på den der banen. Fann den der vatteren igjen. Anyways, skal vi opp på fjellet der, da? Det finnes jo faen ikke frekkere turister enn de som er i Bergen. Det er sånn alle er før deg, selv om du sto først. Ja. Nei. Så, for neste gang du er i Bergen, så får du ta banen til Bjørn Tore Olsen, for å si sånn. Ja, men da må du ta med seg sånn gammeldags filmmaker. Ja, det er den banen går nesten kun i tunnel, for å si det sånn da. Landås har vi slitt litt i Bergen med å sette på turistkartet, men Bjørn Tore Olsen og Swingersklubben hans, de, er det noen som bør få det til, så er det faen meg de, altså. Landås er blitt av nye, altså de kommer til å bli sånn topp turistmål i hele Bergen, og. Altså de kommer til å bli hele Bryggen og Fløyen og Ulriken og alt det. Du kan ta sånn bane fra Landås opp på Ulriken, så er det liksom sånn en replika av kuken til Bjørn Thorsen, liksom. Så utkonkurrerer hele Ulriksbanen, liksom. Sånn. Ja. Nei, det er en vakker dag, Bjørn Thorsen, så er det the boner, så virkelig lever av boneren, og ikke bare bonegulv, ikke noe galt i bonegulv, altså. Men jeg orker faen nesten ikke mer av dette byrådet i Bergen, jeg maser der. Men en liten kuriositet før vi går videre er jo at det stod i avisen av dag at av alle, fuckings alle, skal Henning Farlo er så lei av byrådet i Bergen at det er rett og slett
datter til Fredrikstad. Altså, tidligere finansbyråd og høyrepolitiker i alle år. Han er så jævla lei av den der styringen av Bergen, og at han orker ikke mer. Og flytter til fucking Fredrikstad. Altså, da bør jo hun ta et hint om at det ikke funker jævlig bra. Det er jo helt tydelig. Nei, men han hadde vel, hørte vel til en litt annen generasjon med ja, politikere i Bergen også. Det var vel litt mer, det var vel litt mer skikk på de, og de samarbeidet vel ja, med litt anstendige partier den gangen. Så det var litt, ja, det var litt mer oppå gikk for seg da. Så er det forsiktig. Men altså igjen, jeg har jo kommet med den teorien før, og hvis det går bra med sportsklubben Brann, så er jo et eller annet skulle gå til helvete i byen. Det var så enkelt det jo. Ja, nei, de to tingene kan bare ikke kombineres. Det er enten eller hele jævla tiden. Det er rett og slett fascinerende. Altså. Sikkert noen innenfor den gamle brandadministrasjonen som har en finger med i spillet nå for i kommunen liksom. Det går liksom sånn skitteltrafikk mellom brandstadion og rådhuset liksom i inkompetanse. Ja, nei, du blir aldri kvitt enkelte ting. Det er bare helt sånn, ja. Det er liksom, det er ikke alt for lokaler, men sånn at det er Brun Hansen som er sånn her sjef for Åsane Arena. Og han skal ikke ha noen ting med Åsane fotball å gjøre, for det blir jo bare kuking. Men så spiller faen meg søn, han spiller jo på Åsane. Og så er det, i stedet for Brun Hansen, så er det noe søren som er i konflikt med treneren til Åsane igjen. Altså, det er enkelte sånne ting som kuker seg uansett. Det er faen ikke mulig å få til. Det var noe Brun Hansen-familien som fikk godeste Kjetil Knudsen, så nå er kanskje en masse altså, han begynner nesten å nærme seg litt Nils Arne Eggen-nivå, altså. Bodø/Glimt har jo aldri vært i nærheten å være da de er nå. På grunn av agenser. Ja, men før vi går videre, tross alt, nå har jo Åsane hatt en elendig sesong, men plutselig, endelig, så var alle toppspillerne skadefrie, og banket faen meg serielederen i Obos-ligaen 5-0 på bortebane. Helvete, det er bra. Da er det tapt nesten masse kamper på hjemmebane, så endelig så er det to stykker som er skadefri. Og da, ja, men det sier jo alt om hvor jævlig sårbar Obos-ligaen er da, sant? Du har ikke råd til å ha dobbelt opp, for å si det sånn. Men ok, det var nå det. Nå går det litt videre. Ja, før vi går, jeg må si æresdans, æresbør. Jeg så her at han, kjent amerikansk skuespiller Donald Tusk, er død faktisk. Han er jo spilte i den der, masse forskjellige filmer, men den der Kellys helter blant annet, og mye greier. Så hvil i fred. Og nå, hva har jeg sagt det, nå, de siste veteranene fra 2. verdenskrig, de er jo i ferd med å rett og slett ut, bokstavlig talt. Og denne uken så døde den siste fra motstandsgruppen, Bjørn West, Ivar Kristoffersen faktisk. Da alle de har gått bort nå. Så, men jeg må bare si at det er jo, tenk at vi var den siste generasjonen som fikk oppleve de der tidsvitnene der, altså. Og hva det har betydd for oss, herregud, det har vært fantastisk. Ja, men det er viktig da. Jeg var jo var ute med min samboer og svigermor også i Austevoll, så jeg måtte jo bare stoppe med den der statuen av den lokale motstandsmannen med her i kommunen da. Så, ja. Så var med på Shetlandstrafikken, så det er litt sånn stort. Men det er viktig, altså, viktig å hedre og huske de også, altså, for den innsatsen da. For det er jo dramatiske år i Norges historie. Ja, ja, det kan høres selvsagt ut, men vi må ikke glemme alt de har fortalt. Det må ta vare på og la historien leve videre, rett og slett. Nei, ja, for jeg husker det var jo på, sånn på barneskole og fortalte liksom litt om hva de måtte streve med, og
kruserne heter og sånt, de opplevde det, sant? Så det er jo det er utrolig, nei, men det er utrolig viktig å huske folk på, og hedre de også. Så tusen takk for innsatsen. Absolutt, tusen takk for innsatsen. Og så litt videre. Ja, det har jo vært bystyremøte i Bergen de siste dagene, og flertallet har vedtatt å utvide skjenketiden ganske ganske heftig, men ikke til nakenskjenking, altså strippeklubber og sånn. De får ikke... Hæ? Ja, de får ikke tilbake skjenkebevillingen. Ja. Hva skulle du si? Det er faen, nei, jeg skulle, nå er jeg sjokkert da, det er ikke plass til meg i Bergen. Nei, altså, jeg skjønner faen ikke problemet, altså, og det er ikke som ikke, bare en i Venstre sa, men en i MDG sa, at det er jo helt frivillig å oppsøke, det er frivillig å være stripper for det første, og det er frivillig å oppsøke stripping. Ja, strikking. Nei, det hadde vi ikke lov å skjenke og strikke samtidig. Nei, det går ikke an. Nei, men altså, nå har de strukket skjenkepolitikken. Nå er Bergen plutselig en av de mest liberale kommunene i hele Norge. Men samtidig så skal liksom moralismen overstyre det der med at man får ikke lov til å gå på strippeklubb. Jeg har ikke noe sånn noe veldig i forhold til strippeklubb selv, men faen heller, altså. Hvis folk har lyst til å gå på strippeklubb, og noen har lyst til å strippe og få betalt for å strippe, så hvorfor i helvete ikke, liksom? Hva er problemet? Her må vi bare, vi må utvide tankene litt her, og så må vi bare, vi må utfordre dem på akkurat dette punktet her med da, vi har ikke naken stripping, vi har pole dance, og så har vi da, vi kan printe ut nakne kropper og på t-skjorter, da. For det er ikke lov. Ja, og altså, jeg tror jeg, når det var sånn en strippeklubb i Bergen før, så jeg tror jeg var innom det en gang. Jeg synes det ble litt sånn, det var noen andre som absolutt ville gå, da. Men jeg synes det ble litt sånn, igjen, litt sånn her... kleint på en måte. Ja, klein stemning, og... Jeg husker en kamerat som betalte for sånne der lapdance, og jeg fikk ikke lov til å ta på. Det er jo, skjønner du at du ikke lov til å ta på, det er helt greit. Men jeg tenker liksom, hvor skal du betale? Altså, du får jo ikke, du kan jo ikke se dette på, gratis på nettet, liksom. Ja, jeg skjønner ikke helt. Ja, Det er litt den i viben, den der dominering med økonomi, da. Ja. Det er noen som blir helt på styret av det, ikke sant? Så jeg føler at det er samme greiene med det. Og så var det en gang en dude som jeg møtte på Tinder, som jeg aldri møtte igjen etter at han sa det. For at han var sånn der, jo skittnere der, jo bedre er du. Jeg bare, hva? Og sånn vibe får jeg litt av det stedet, at det skal virke så jævla mørkt og brun pub deluxe, da. Pluss pluss. Ja, ja. Ja. Så hvis vi får litt mer nymoderne, sånn som Amsterdam med litt forskjellige typer strippeklubber, da. Ja, jeg sier ikke at altså, fylt opp med strippeklubber, badumts, men ja. Nei, og, altså, men hva da hvis sånne der, noen har lyst til å ha sånn nudistpub, da? Hva er egentlig forskjell? Altså, det er jo men sant, det er jo innebærer jo nakenhet, det også. Det er liksom plutselig greit. Jeg bare spør. Men da så, konseptet med en sånn nudistpub, ja. Det var det egentlig helt genialt. Altså, liksom alle naken. For ingen trenger å anke på et sølv klærne eller noe ting, sant? Det var det helt genialt. Faen, du har rett det. Det er helt genialt, og du kan sprute champagne overalt. Uten å ødelegge dressen til noen, liksom. Det er, det er for meg. Det beste er jo nakenpub. Det er jo mest. Altså, når de har liksom nakenskino og nakenbibliotek. Hvorfor i helvete skal ikke det nakenpub? Altså. Se for dere sånn 20 folk som må kle på seg for at de skal ut på vinteren, ikke sant? Dritfulle. Får ikke på seg en sokk engang, liksom. Kanskje det er der det ligger, I guess. Ja, men, ja, det, og da,
Jo, jo, men altså, da må du jo bare ha, altså, du stopper og skjenker det i dag du ikke får på deg sokkerne, liksom. Det er da sekretæriet, liksom. Ja, det er, ja. Sånn, det er jo genialt, folk drikker ikke for mye, for du må tenke litt på deg selv, liksom. Eller sånn. Ja, men da, og det synes jeg virker, jeg håper virkelig en av svingersklubb søker skjenkebevilgning. For da er det jo i hvert fall jævlig greit, så får ikke du kuken opp lenger, så har du fått nok. Det er jo det sier, altså, hvis det er for svingersklubb, for de har skjenkebevilgning, og en eller annen fyr har drukket så mye, han får ikke kuken til å stå lenger, så det er jo et klart indikator på at han har fått drukket for mye, liksom, og må gå hjem. Det er kjempelett å vurdere hvem som har drukket for mye. Det er jo, nei, men hvorfor ikke, altså, svingersklubb er jo noe, altså, de som har lyst til å oppsøke det, hvorfor skal ikke de få lov? Altså, jeg mener, det er jo frivillig. Det er jo ingen som tvinger noen til å, liksom, hvis noen liker det, og har lyst til å gå på pub og drikke øl og knulle samtidig, altså, herregud, la de få lov. Altså, de skader jo ingen andre, annet enn moralske synet til KrF og noen partier på venstresiden, liksom. Det bygger på de kristne verdiene som de som preket før oss levde på, da. For tenk forbudspolitikken på akkurat det der, det gjør det verre for stripperne. De må sikkert da show andre steder på hotellrom og sånne ting. Det er ikke så jævlig mye trykk det, liksom. Nei, sant. Det å bare legalisere, da. For å si det sånn, stripping. Ja. Men da kommer det til å ta sånn 10 år til før liksom folk synes det er greit, bare sånn tankene på det. Ja, ja. For det er jævlig det også. Så. Ja. Ja, nei, jeg synes det er sånn ikke problemet. Men har det at singlesklubb med skjenking, så burde jo rett og slett servert en shot setter bare kømshot. Jeg var jo, som jeg har sagt før, jeg var jo på en restaurant i London med en kompis mange år siden, og de hadde en shot som heter kømshot. Og vi trodde jo det var kødd. Men så fikk vi servert dette her. Og det hadde jeg nøyaktig samme farge som nettopp køm. Og det smakte faen meg i det også. Så de hadde klart å lage en drink som rett og slett hadde konsistens og smak som, ja. Så det var såpass troverdig at vi begynte faen med å lure på om det var personalet som selv hadde, liksom. det var rett og slett litt disgusting. Ja, men litt videre. Nå er endelig fotball-EM i gang. Og jeg må bare si, dette her trengte Europa akkurat nå, altså. Atlant er så mye krig og helvete for tiden, og forbannet greier, så altså, sånn stor, og det er Tyskland som arrangerer, det er jo selvfølgelig Europa, så det er ikke noe sånn der Saudi-Arabia drit, det er som organisert og flott og sånn, men det er sånn fest, dette her, det trengte vi nå, altså, rett og slett. Men, og så er det dette her greiene med, ja, vi skal jo skille mellom idrett og politikk, ja, fuckings lykke til med det, nå er jo det han er Mbappé som har sagt at han vurderer å boykotte resten av EM hvis høyresiden, ekstreme høyre i Frankrike, vinner valget der borte. Og det har vært noen greier med, i Tyskland også, med at de blir stadig mer høyrebridde på østdelen av Tyskland. Men til og med så er det morsomme saker her da. Det er engelske fotballsupporter, de får ikke kjøpe øl under fotballkampene. Alle andre supporter får det, men de er engelske. Ja, men det er jo, men det er klart, de har jo en historie selvfølgelig, engelskmenn. Ja. Det har nok vært, dessverre vært litt mye bråk med dem, men klart det er jo, ja. Det er litt ufint altså. Eller har det noe sånn lett øl, og jeg vet ikke om det er den der 2,5% greier da, men skal vi ikke si at altså, engelskmenn har jo tross alt i hvert fall tatt et visst oppgjør med det de var liksom, det var jo sånn. Så det var jo England og til det Skottland da, det er sånn, det er casuals begrepp
oppstod, sånn at Liverpool-fansen stod på The Cop i dyre merkeklær, så hadde de jo spilt Europacup-kamper, så før kamp, så var det ikke at i stedet for å drikke eller gjøre et eller annet, så var det jo robba de dyreste sånn merkeklærne, sant? Og så det her så jo disse her Aberdeen-supporterne, så jeg kopierte jo det akkurat det samme, sånn. Så dessverre, men altså det har jo kommet seg veldig i England og sånt med, ja da. Men jeg må bruke å si det at de britene da, de er jævlig harde på den ølkulturen sin, og holdt på å si 10 av 10 ganger så synes jeg de har vært ufine når jeg møtte de sånn i Amsterdam og sånn. De kan ikke, altså det var helt crazy liksom. Så jeg skjønte dem litt, så folkens. Men altså briter er jo veldig mye forskjellige igjen, sant? Ja, det er jo et klassesamfunn. Det er jo alt fra sånne ekstremt høflige folk til alltid, sånne... Det er alltid de som blir høyest, og de ser det sånn, ikke sant? Ja da, det er sant det. Men jeg så jo fantastiske kampen i går med Skottland, Schweiz, altså den der fansen til Schweiz, altså, nei, til Skottland. Det er jo så fantastisk, du må jo bare elske de. Altså, alle er drita full. Alle er møkkings. Og når de sånn, altså, først står de der sveitserne og synger sin nasjonalsang, sånn høflig og greit. Og så er det liksom den der sveitiske nasjonalsangen da, med sekkepip og alt. Og hele gjengen bare blåser over ende alle de der sveitsiske supporterne med å synge denne nasjonalsangen sin. De skriker den ut liksom. Det var romper over hele fucking sted. Altså hele bydel bare rister. Det er jo fantastisk. Ja, men det er jo et nydelig engasjement, rett og slett. Ja. EM-låten å si også, det heter... Ja. No Scotland, no party, rett og slett. Ja. Det er et festglad folkeslag, altså. Det er tydelig. Men altså, det er jo det der store klubbene i Skottland, og det er jo det er intenst. Ja, og det er liksom, de har jo sinnssyk selvironi også, sant? Mm. Altså, det er jo skikkelig sånn, de er jo ganske uhøytidelige, og rett og slett herlig gjeng. Rett og slett fantastisk opplegg. Jo, men det er stort sett når de får det litt å fungere på banen også, så det er jo veldig mentalitet og sånn spiller. Ja, altså, det er jo ikke, selvfølgelig, jeg er en veldig god spiller nå, men det er jo et lag, en lag og en arbeidsmoral som ikke ligner noe til en gang. Ja, absolutt. Nei, så det er rett og slett nydelig. Det er jo fotball-EM. Hadde jo ikke vært det samme uten engelske og skotske fans, liksom, sant? Eller VM for den del, sant? De lager jo mye liv og fest, rett og slett. Og skottene er jo hakket mindre selvtydelige enn britene, eller engelskmenn, da mener jeg. Så det er jævlig gøy. Men det var jo også selvfølgelig... Ja, dette med å gjøre EM så jævlig politisk korrekt. Det var noen karer fra Nederland som ville hedre den gode gamle nederlandske fotballhelten Ruud Gullit. Han var jo en legende på 90-tallet. Og det er jo ikke tvil om at Ruud Gullit er mørkhudet og hadde rasta hår. Altså sånn, ja. Og da er det selvfølgelig 3 karer som ville hedre han ved å stille på EM-kampen med det normalt ansiktet hvite menn, så normalt ansiktet mørkt, og så har de tatt på seg en sånn svart parrykk da. Og da kommer jo denne blackface-debatten med en gang. Jeg ser på en måte poenget, men de gjør det jo for å hedre en fyr for å ligne på en mann de har som en helt. Så jeg... Ja, det er jo det er jo ikke vondt ment, men selvfølgelig i den tidsalderen så er det vel. Du må jo nesten, altså du må jo tro så du skulle gått på brennende kull eller noe sånt. Du må jo tro så forsiktig rundt at du, sant, men altså,
vanlig fotballspiller. Da, intensjonen er jo bare god her også. Sant? Ja, det var... Ja. Jeg skulle si, Pernille. Ja. Mm. Om jeg ikke husker feil, det er enten Nederland eller Tyskland, en av de landene, som har en sånn tradisjon med en type blackface. Da. Jeg tror ikke det er Tyskland. Nei, jeg tror ikke det er Tyskland, nei. Men ja, det bare var helt, det ser helt feil ut at det er en sånn karakter da. Så jeg vet ikke helt på den der at de er så dumme at de ikke skjønner det, eller jeg vet ikke hva de har røyka. Nei, jeg tror de skjønner. Ja, men det er jo det, men jeg mener, de mener jo bare godt, altså de prøver jo ikke å... De prøver jo ikke bare, sant? Jeg hadde ikke tørt det der. Nei, men Rød Gullet er jo en helt i Nederland, sant? Han er jo, sant? Så disse her mente jo bare å hylle han, de mente jo ikke å være rasistisk, liksom. Så det er litt sånn, ting kan bli litt sånn, ja, mot sin hensikt av og til, rett og slett. Ja. Bare, jeg hadde vært litt min. Ja, men jeg må jo si, nei, Tyskland hadde garantert ikke, der er det jo så korrekt på sånne ting, at det offisielt det, men jeg må jo si, Tveiten var forresten på TV her om dagen, på Vestlandsrevyen, om han gikk og trillet på hans støen, da, og så var tilfeldigvis NRK møtte på han i området han bor, fordi at byrådet i Bergen vurderer å flytte, så midlertidig flytte sånne rusavhengige til et hus oppe i Adolf Bergs gate på Landås. Det er jo et område som før var ganske belastet og sånn da, men det har vært ganske greit og rolig der nå da. Jeg tror det var på 70-80-tallet var det ganske beryktet, men det, ja. Men jeg husker jeg hadde en kollega en gang, og hun var opprinnelig tysk faktisk. Og hun snakket om i lunsjen her, at de vurderte å kjøpe leiligheter oppe ved Adolf Bergs gate, men hun var litt usikker på om det var liksom, hun hadde hørt, det var noen rykter om området og liksom forskjellig. Så sa jeg bare, nei, jeg tror den gaten der er mye bedre enn den gaten ved siden av, altså Adolf Hitlers vei. For i boreslaget der er det skikkelig nazi at vi stiller opp på dugnad. hun er tysk. Du kan ikke si sånt. Nei, du kan ikke. Nazi er ikke morsomt. Tyskerne er ganske... Nei, de er ganske korrekte på sånne ting, for å si det mildt. Ja, de har vel brukt cirka 80 år på å prøve å rydde opp sitt rykte, så... Ja. Faktisk utenomt, sånn, jeg må bare nevne, det er en tradisjon i Nederland, jeg tror det er rundt desember, som heter Svarteper. Det høres så jævlig. Det er derfor jeg nevnte det med det, at det er så jævla uheldig. For det de gjør er at de tar i ansiktet, og så går de rundt til barn eller noen. I don't know why. Men nei, det er tradisjonen da, som de blir sagt. Det kan jo være at det kommer atlant med Nederland, gammel sånn her imperialistisk makt og gammelt imperium, at de, altså det er noen greier der da. Mulig det altså. Men jeg tror ikke de gutta her mente noe veldig mye med det. Men vi må litt videre. Og jeg gleder meg til resten av fotball-EM, bare så det sagt, det skal bli jævlig gøy. Men Dagbladet igjen, som begynner å få en del enkle løsninger på en del problemer. Nå er det det, Dagbladet har blitt veldig opptatt av svingersklubber da, og forskjellige ting om sånn. Og her da en sak om Bonnie 36, som sleit litt med litt forskjellige, ja, selvtillit og selvbild og sånn, og det er jo selvfølgelig, skal ikke le av det, det for all del kan være en seriøs utfordring for mange det da, men her er det fin Dagbladet-artikkel om at, men med en gang Bonnie begynte å gå på svingersklubb, så forsvant alle problemene. Det er så nydelig. Alt er liksom fantastisk.
tviler jeg liksom på at Apotek 1 begynner å skrive ut billetter til visse klubber på landet og spør på grunn av at det kan ha en dempende effekt på en del problemer, men. Time will show. Tenk da, gå til fastlegen og så liksom få Bjørte Olsen svingersklipp og blå resept, liksom. Det er fantastisk. Ja. Det er rett og slett fantastisk. Og det, ja. Alt er jo fra noen sånne der danske svingersklubber, liksom, der det er de alltid konkluderer med swingersklubb, det men de, altså, ja, de har hatt mye om dette her, om at i Norge så er ikke det mulig å ha swingersklubber, fordi at folk vil liksom er så moralske at liksom du mister jobben nærmest hvis det blir noen finner ut av, altså, ja, litt til det der med strippeklubb igjen da. Og så blir du reid. Sånn som den der i SEM, de ble jo raida for at de trodde de solgte sex der, ikke sant? Så, Ja, nei, men altså det var jo for alle, det var jo, han heter han der, han er trønderen, så han er der bar sexklubben oppe i Trondheim, og Blaze, ja. Altså, det stemmer jo det at han ble jo tatt for hallik greier da. Det skulle egentlig være swingersklubb, men så har han jo tydeligvis på å gjøre den klubben enda mer attraktiv da. Rett og slett leid inn noen damer, og det er jo selvfølgelig ikke sånn det skal være på. Så han ble jo dømt for trafficking, faktisk. Vent, var det i Trøndelag? Eller var det Trondheim. Ja, han er ser så jævla slesk ut, og ikke akkurat noe frukt for helt ærlig da, men sånn min dame, han liker meg, for jeg har charm. Den flokker seg rundt meg i boblebadet. Ja, han er litt, ja. Han er ganske slesk type, for å si det sånn. Jeg skal se den en gang her i Trøndelag, Trondheim. Ja, det var, ja. Så han er... Ja, jeg hørte det, apropos Dagbladet, finske damen, hun er Sunna Staroma, Sanna. Ja, hun var jo selvfølgelig i debatt med han, Mimir Kristiansson i Rødt. Og selvfølgelig var hun imot, og en del ting var imot, når hun kritiserte Norge igjen, for da var det at vi hadde alt for lukrative velferdsordninger, altså... Det er i hvert fall lett å bære ut på uføretrygdet i Norge. Og så sier han Mimir Kristiansen, hvor har du disse taler fra? Hvor finner du denne statistikken? Og så sier han bare, det står i Dagbladet. Mimir Kristiansen, i Dagbladet! Siterer du? Mener du at avisen som påstår at det finnes en mann med en 9000 meter lang penis i en seriøs kilde viser til i en politisk debatt? Det var helt fantastisk. Han har jo helt rett. Ja. Nei. Kanskje Bjørn Tore Olsen går psykologen en heftig i næringen fremover. Muligens, hvis flere blir foreskrevet seg en runde på forskningsklubb. Hva tror du det du skulle si med holdt på å si på den der politikergreia, Sanna-greia? Nei. Men, en ting angår Sanna, hun er ganske frisk da. Hun er en naturlig men den der kommentaren mot deg på siden til han, var det Mimir? Mimir Kristiansson, rødt. Ja. Kanskje jeg skal bare printe trynet hans på en t-skjorte og så skrive det under? Ja. Kilde. Ja.
Neida, men nei, altså, jeg ville ikke vært under Sanna på ruten I debatten. Det jo fantastisk underholdende. Så, det der. Altså, de sier Finland et av de lykkeligste landene I verden. Det vises jo på Sanna, for hun dro jo hit for å klage. De sender jo alle som klager hit. Ja, nettopp. De vil ikke ha... Nei, nei, sant, nettopp. Ja. Vi nok kan være svensk. Virker det så, det sånn her mytt innsluttet folk, men nei, du har rett, de jo ganske fornøyde og går I saunaen og holder på. Og, kanskje, jeg håper så ikke sier mye om Sanna, for jeg blir bare sånn irritert, men det var en der artikkel en gang om at det virker som hun ikke skjønte helt hvorfor mannen gikk fra henne et eller annet sånn. Jeg fatter ikke why, Sanna. Ja, da, ja, sant, that's up. Ja, men med de ord, folkens, så takker vi faktisk for I dag. Vi tilbake neste uke med... da faktisk... Ja, masse bøttpøger. Da Knudsen tilbake, faktisk. Det blir jævlig bra. Da blir sikkert en lengre sending. Men sånn det. Vi har lengre sendinger, vi har alltid litt kortere sendinger. Men sending blir det I hvert fall, uansett. Det kan vi I hvert fall garantere og love. Så takk for denne gang. Jeg heter Anders. Dette var gutter på golvet nummer 25 I 2024. Og jeg hadde med meg denne gangen på Magne og Pernille. Håper du har koset deg sammen med oss, kjære lytter. Så får du ha en fortsatt fin helg. Og så sier vi ha det bra. Ha det. Ha det. Bye. Du har lyttet til gutter på golvet.